Willy the Wall har bursdag. Gratulerer med dagen, Willar. Tusen takk for det. Og du har fått en liten gave. Vi starter der. Godsunion har vært innom, og hva det du har fått av dem? Der fikk jeg 6 svære donuts, så det var stort av de, og det sier jeg tusen takk for. Det ikke noe overdrivelse å kalle dem for svære. Nei, de var enorme, ja. Så det blir en jobb å få fullført i. Jeg er spent på hvordan det skal gå. 6 donuts for 6 smultringer, 6 clean sheets har det blitt så langt i år. Kan du ikke ta oss litt gjennom sesongen etter hvert, hvordan den har blitt for deg? Jo, jeg synes vi et velfungerende kollektiv nå egentlig. Vi solide bak der og solide egentlig gjennom hele laget. Og vi forsvarer oss godt og vi effektive på overganger og setter de sjansene vi får ofte. Så sesongen sånn sett under etter nå har vært veldig, veldig bra, synes jeg. Og så det 2 kamper som ødelegger litt for totalen på antall innsluppende mål selvfølgelig. Det vel halvparten av målene på de 2 kampene, så hadde vi luka vekk de 2 smellene der, så hadde det sett enda bedre ut. Vi har hatt, utenom de 2, så har vi hatt en del gode kamper defensivt. Holdt nullen i 6 kamper da, som sagt, av 14 er det vel. 2 på rad på hjemmebane. Nå venter HamKam. Nå venter HamKam, og de vel et annet lag som ikke slipper inn så alt for mye mål. Vel, de forsvarer seg godt med den lave femmerblokka si, og det blir tøft å skulle bryte gjennom det, men får vi fart på ting og spiller sånn som vi vet at vi kan, så skal vi klare det, men vi må absolutt passe oss for kanskje spesielt overgangene til HamKam også. Det blir, de er farlige, så vi må ikke slippe oss ned på noe tidspunkt her. De som vurderer å ta turen, bør de være bekymret for en ny 0-0-kamp, Marienlyst? Nei, det ikke noe å være bekymret for her, det som regel. Det er ikke hver kamp det skjer akkurat, så vi pleier å score mye mål, og det går vi for nå. Da ønsker vi lykke til mot HamKam, Willar. Tusen takk.